Det var glatt. Dette hadde jeg ikke trodd. At jeg skulle fortsette å flytte til elva utover høsten. Dette bonus, vet du. Ufattelig deilig å være her igjen nå. Det en grunn til at jeg her. Det skal jeg fortelle deg nå. Bare vent, skal du få se først. Sjekk her da. Ikke sant? Forrige ferskvannstur så var jeg oppe i Koppang. Hadde to fine dager der. Det ble flere på tørt. Og så tok jeg en på en red tag, og så hadde jeg en dupp over. Men vannet gikk såpass fort i elva der, så jeg skjønte at dette her ikke noe optimal teknikk. Det å hive ut den duppen da. Duppen blir tatt av vannet som går i overflata på elva. Vannet i bånd går jo roligere, ikke sant? Så jeg fikk liksom ikke den redtaggen ned til bunn. Når duppen flyr, så drar den med seg redtaggen etter, så blir den bare hengende i topplaget bortover. Fiska noen timer, altså fikk én fisk. Tenkte jeg, dårlig teknikk. Men dette her er euronymfe-greiene. Hatt lyst til å lære det i mange år. Aldri tatt steget fullt ut. Men etter den turen der oppe, området der, det var liksom perfekt. For den type fiske da, kortline og alt det der som ikke jeg kan noe særlig om. Hadde jeg kunnet det der, så hadde jeg hatt helt annen glede i fiskinga gjennom dagen. Ikke sikkert jeg hadde fått noe mer fisk, men det er bare det er noe med det å føle litt på det man driver med da. Det skal være gøy, man skal føle at man, dette her mestrer jeg, dette her var moro, ikke sant? Og det med duppen, det er moro det også, jeg koser meg glugg i hjel, men det er liksom... Når jeg blir sittende hjemme og tenker på det i ettertida, så tenker jeg, faen, hvis jeg hadde gjort sånn og sånn, det hadde vært kult. Og det er den der, den gnisten da, som jeg trengte for å være, for faen nå, med å dykke ned i den her boksen med nymfer, altså, og prøve å lære noe nytt. Så det planen i dag da. Så jeg har med meg en grå fiskestang i dag. Den skal jeg sette sammen nå. Og det en Vision Nymphmaniac 11 fot 3. Den har lå på Finn, til en fornuftig pris. Og da er det verdt å bare gjøre et forsøk og se, er dette for meg? Og det tror jeg virkelig det er. Stangen er grå, matt grå. Matt finish blir mer og mer populært. Flere og flere stenger kjører den der ubehandla finishen, eller hva jeg skal kalle det. Stealth finish, ikke reflektere lys og så videre. Flere slenger seg på den moten der. Der har vi stanga i hvert fall. Assembled. Første inntrykk. Å fy faen.
Kjenn det her da. Øvre stangdel og halvveis ned I nummer to. Den myk. Fra halvveis ned I nummer to. Og ned til dit cirka. Der den strammere. Bunndelen enda strammere, men ikke så stram at ikke du kjenner I korken. Dette her helt vilt. Mm. Konge, det blir moro å prøve, vet du. Føles som topp på hele den biten der. Kjenner jeg den stangen her nå, da jeg glad jeg går med myke fullflex stenger gjennom sesongen. Det ikke langt ifra det jeg vant til, så det ikke helt spaghetti. Men det kan ikke sammenligne seg likevel. Holdt igjen litt kvalitet på korken, ser jeg. Men det ikke så farlig. Jeg har hatt vision stenger før, jeg, med sånn her kork. Aldri vært noe problem etter mange års bruk, så det bare for øye. Det ikke viktig akkurat nå, kjenner jeg. Her merkene I forhold til lengde på fisk. Der 30. Ja, det står til og med på stanga. Kult, 30, 40, 50. Lett å sjekke minstemål. Tydelig at det her en stang laget av folk som kan det, da. Og det det som gjør det så spennende I mine øyne, ikke sant? Det profesjonelt verdt det, rett og slett. Nei, får klaske på en snelle og prøve noen drag ut I sømmen her. Har rigget Danielsson Dryflyen. Sjekka hjemme, bare at balansepunktet ligger I håndtaket, og det gjør det. Den her jo motsatt av alt annet jeg vant med. Her trer du inn snella I bakkant. Strammer ringen ovenfra ned mot snella. Sikkert en grunn til det, men det vet jeg ikke hvorfor. Framkant av korken. Balanse. Dette har jeg pratet om før. Nå har jeg sett veldig mye videoer på YouTube om euronymfing fra masse forskjellige land. Og det jeg ser at flere folk sier der også, når du står sånn her en hel dag, så det ålreit å ha balanse her, sånn at ikke du må bruke muskler I håndledd og oppover for å liksom jevne ut balansepunktet I stanga da. Ja, de forklarer det bedre, men røffelig så det det jeg tenker også, sammen med jeg fisker flue I skauen, ikke sant? Det skal være balanse. Men jeg skal ikke gå inn på det, ikke det som poenget. Her jo en såkalt seiter. Røffelig da, oppsett jeg har her, det jo snelle 11 fot 2X, som knyttes I en seiter. Videre ned I en ring, og 5X ut. Det liksom oppsett jeg kjører, det det jeg har sett på YouTube, at sånn, da skal det funke. Jeg manglet jo alt jeg trengte til dette her, ikke sant? Seiter, fortom, bla bla bla. Så jeg stakk innom Vak oppå Nydalen og pratet med Kristoffer. Han kunne hjelpe meg å ta ut alt det jeg trengte. Og det perfekt. Shoutout til deg, Kristoffer. Du flink. Alltid ordentlig til å komme innom og skravle og få hjelp til det man trenger. Her har jeg vært og fisket mange ganger. Alltid med tørrflue. Og de gangene de ikke vaker her, så det liksom bare, så rusler jeg videre, ikke sant? Men nå å stå I det området her da, med denne type fiskestang og denne type fiske, vet du hva, det en helt ny verden, ass. Vanligvis rusler jeg opp, titter og går, men når jeg kommer opp nå, så bare, jeg ser så mye elva jeg ikke har sett før, ikke sant? Alle disse sømmene og de forskjellige hastighetene på vannet, bakevja som går opp på ene siden der, ikke sant? Der det brekker ned, går hele sømmen nedover sånn, men det knekker også ned til siden. På siden av sømmene, skjønner du eller? Det liksom bare, elva åpner seg på nytt da. Ser ting med nye øyne, og det det som gjør at jeg liksom tenner på det her, ikke sant? Tenner på denne type fiske. Det jævlig kult. Skal vi se. Jeg har jo med meg en nymfeboks, og nå det... Åh, vi får en greie at det går helt rundt, ikke sant? Så jeg trekk pusten nå, Kim. Rolig. Denne boksen her jeg driver og jobber med I over et år, kanskje to år. En og en nymfe her og der. Aldri noe mål og mening, bare... Og nå jeg får liksom samlet opp av gamle fluer og alt mulig og satt inn her. Jeg synes han ser giftig ut, altså.
Det mye med svart, mørk toraks og grønn, lysgrønn bakrapp. Og det fordi jeg vet det mye vårfluelarver ute her, sånne hydrocyclarver. Så det noe myggpupper. De jo små og lette, de kan jeg ha som nummer to oppe, ikke sant? Noen litt større vannymfer. Kjekt å ha. Fisker jo bra I skauen og de der. Og så har jeg noen sånne, sånn som disse her da. Grønne fluer med fluo-oransje belly. Det har jeg hatt veldig god erfaring med rundt omkring I Norge, I sånne høl og greier I elvene rundt omkring. Men jeg begynner med en av de bånd her, de som har litt tyngde. Så må bare rigge opp, og så prøver vi nok prat. Åh. Liten kontakt med den squirmen, ass. Kjenner den ikke. Jeg burde hatt liksom følelsen I fingrene, men det har jeg ikke. Da må jeg ha mer tyngde I bånd, ass. Veien blir til mens jeg går. Flytter meg litt lenger opp der. Jeg ser at strømmene her nede, det går en bakevje her. Så fort flua går litt ned, så stopper det helt opp, og så blir det liksom... Stående litt stille. Jeg må ha litt mer fart I vannet. Går opp til de fine svanene der oppe. Her det litt mer fart. Sånn angriper vi dette her. Da. Jeg bare pil og buer den ut, ja, så ser vi hva som skjer. Enkelt og greit. Sett frem av kamera. Det jo dritkult, spennende hele tiden. Etter hva jeg har skjønt, så skal man kjenne at den nederste flua dunker I bunnen, og jeg har null kontakt med den nederste flua. Kjenner ingenting. Så jeg tror jeg må sette på noe som litt tyngre. Og prøve å gå over dit. Og ta sømmene fra andre siden, der har jeg litt mer plass over meg med trær og sånn. Alright, da vader jeg over der. Kult å se de svanene bare drifte på elva nedover sånn. Bare frihetsfølelse og bare... Det hjalp å få på den kulehue-nymfa. Det ble helt annet flytt med en gang. Så får vi se. Nå så jeg et minivak. Det vår nummer to. Så det fisk her. Stokker på det. Ellers det jo høsten da, skikkelig høstvær nå. Det 3 grader I dag, regner, grått. Valget sto mellom sjørøttfiske I Oslofjorden eller opp I Glomma. Så tenkte jeg, sjørøttfiske det kan jeg gjøre I november, desember, januar, februar, mars også. Så har jeg blitt så gira på dette her nymfegreiene, så nå må jeg bare prøve liksom. Det kunne vært sommerferie nå, og jeg kunne vært på fisketur et eller annet sted I Norge, og det var sånt her vær. Ja, jeg koser meg, ja, det fiskeferie, hadde jeg tenkt da. Og nå det slutten av oktober, det regner og surt. Jeg fortsatt på fisketur. Samme greia, samme følelsen, samme følelsen. Nei, det fett. Når jeg kommer hjem herifra, da det ikke snart vinter, da det... Akkurat kommet hjem fra fisketur og begynner å planlegge det neste, ikke sant? Om noen dager opp hit igjen og strekker den der sommeren, fiskesesongen, rimelig langt da. Det litt artig. Men jeg må fiske og ikke bare prate. Prøv litt bortover.
Jeg tror det lettere når man litt kjent. Det veldig vekselvis grunt og djupt og høl og litt sånne ting. Så det vanskelig liksom å vite hvem dybde jeg skal ligge på, men jeg ser på fortommen når han begynner å slakke. Og jeg kjenner det litt bedre med denne her, men han kunne vært enda tyngre her, kjenner jeg. Jeg går litt lengre ut på tuppen og prøver i det partiet som riflet etter brekket her. Oppå der går jo vannet ganske fort, men det knekker av under treet her. Så i den pulen der skal det kanskje stå en fisk da. Erfaringsmessig så vet jeg at det hender det står en og annen fisk og vaker nedover på blanka på brekket der. Så vi prøver. Litt mer kontroll, men langt fra kontroll. Det var en ærlig statement. Jeg får gress på fluene innimellom, så det betyr at jeg nede på bunnen I hvert fall. Men dette kan jeg ikke. Det veldig enkelt. Dette skal jeg jagge meg lære meg, altså ordentlig. Jeg lurer på om denne flua her også for lett. Jeg klarer liksom ikke å føle flua I hele tatt. Jeg kjenner den liksom ikke. Nå vet jeg at Erlend Vivlid har lagt ut et sånt euronymfekurs på nett som man kan gå inn og se på. Jeg tror jaggu meg jeg skal investere I det kurset der, ass. En ting å sitte og se på YouTube på alle disse amerikanerne og alt det, ikke sant? Men det ikke så lett å forstå alltid, vet du. Og så går det I det ounces og pund og feet, og det liksom det å føre det over til godt norsk for den jevne nordmannen I elva. Det litt sånn... Så jeg tror jeg skal investere I et sånt kurs, ass. Få det litt grann med teskje på norsk. Ikke dumt det. Nå har jeg stått her en stund, så jeg tror jeg skal bevege meg litt, bare for å få med meg litt mer elva. Klokka går fort. Det blir tidlig mørkt. Ja, vi gjør det sånn. Bare komme meg lengre ned I elva. Nå det bare to og en halv gode timer igjen, så det mørkt. Sånn det jo på denne tida året. Man må liksom prioritere da, hva man vil fiske på, eller hvor man vil fiske. Man rekker ikke alt, særlig på ettermiddagene. Da må man ha en plan. Men planen I dag var egentlig bare å prøve. Prøve en elvefot, prøve en sånn euroringnymf. Prøve fluene, hvordan det dem går. Så jeg kommer meg videre I bindinga, så må jeg ha noen preferanser. Jeg kan se så mye YouTube jeg bare vil. Si meg ingenting. Jeg må prøve selv også. Så dette en sånn pilotepisode på Euronymfe. Den som intet våger, intet vinner. Så det. Legger jeg ned kamera, så går vi mars nedover til nye plassen. Prøver vi der. Yes, sir. We'll be right back.
Her Glomma fin, vet du. Dette må jo være et bra euronymfestrekk på elva. Det noen fisk her I hvert fall. Vi får bare prøve. Det ganske jevnt. Jevn dybde utover hele her. Men litt usikker på hvordan jeg skal angripe det. Jeg får bare finne en plass og prøve. Bare gå ned og prøve. Tiende gangen jeg har vært her, da begynner ting å liksom falle litt på plass. Dette her bare en prøverunde. En ting av gangen. Da jeg skiftet riggen, satt på en steinflue, en litt større enn krok 10, for å få mer vekt. Og jeg vet det mye steinfluer og muddefluer her I den størrelsen, så jeg vet det innenfor på imitasjonen da. Flua over en krok 14 sak med litt sånn oransje. Jeg bruker oransje dubbing. Oransje ice dub. Litt sånn flash har... Her jeg flue. Jeg har dratt den litt lenger oppå, så det litt mer avstand mellom dem. Det har jeg gjort, så får vi se hvordan det blir. Nei, fuck it. Ned på steina og ta noen drag. Snart kommer mørket. Squirmy, oransje nymfe. Vi prøver. Første krøllen jeg har hatt I dag faktisk, så det må jo være bra da. Bytter ut øverste flua. En liten harøresak med fluo hotspot bak, noe som syns bedre. Og se det der uten brilla, glem det. Den harøren og squirmen under, det må jo funke. Det visste vi viktig, og ikke minst det drøa. Eller motet, eller humøret, eller generelt synstilstand. Det lettere å se sighteren med brillene på. Bare synd de dogger så inn I helvete. Nå begynner det å bli mørkt. Ok, nå hadde jeg en liten sånn aha-opplevelse. Jeg tror den... Spissen mellom sideren og flua, jeg tror den for lang, sånn at fluene de flyr bare sitt eget tempo. Og så driver jeg og følger med på sideren, og så har jeg ikke kontakt med dem. Nå prøvde jeg å holde den et stykke over vann, og da kunne jeg kjenne liksom sånn tapping når jeg twitcher litt I toppen på stanga. Da. Da skjønner jeg litt mer. Da har jeg lært noe på den turen her, og det kult. Så jeg går litt høyere opp, prøver å fiske litt mer av området. Jeg blir veldig stående veldig lenge på ett sted og bare fokuserer på den sighteren og blir litt sånn borte I det. Men sånn det jo. Det nytt. Det mye å tenke på. Man blir litt sånn lost in action. Batteri I kvelda, en samme av det. Det ble ikke noe fisk I dag, men jeg har lært en del om euronymfeteknikk. Og det syntes jeg var dritkult. Det var visuelt hele tiden. Så dette her skal jeg fortsette med. Gleder meg allerede til neste tur. Veldig bra. Så med det så tror jeg vi bare runder av. Enkelt og greit. Ses I neste runde av Gud vet hva jeg finner på. Morna!